starten av kampen, eller skal Austevoll legge på til 2-0? Her kommer Bjerg på ny. Og den god, og der... Den spiller I boksen fra om her da, og Boilås avslutter. Gjennom Haukom alene, skrått! Så søker for Landervik, var ikke på dit nok, og så kommer Dang alene med keeper, Dang! Hindrer seg forbi 2-3-4, mann. Felles så Øst på Jesper Fikstall da. Lengs litt, der kommer det Brekkusen som skyter! Ja, det blir en mulighet. Ja, skutt, og det bedre enn... Ja, du på skutthold. Der hennes det! God redning!